Hva er aktivitets- og redegjørelsesplikten? ARP gir alle arbeidsgivere en plikt til å fremme likestilling, hindre diskriminering og dokumentere og redegjøre for arbeidet. Likestilling handler om mer enn kjønn. Virksomheter skal jobbe med likestilling på flere områder. Arbeidsgiver og representanter for de ansatte skal samarbeide om ARP. For offentlige og større private virksomheter gjennomføres ARP i 4 steg. Steg 1. Undersøk dagens tilstand. Hva kan gå galt, og hva kan forbedres? Finnes det hindre for likestilling, og risikerer vi å diskriminere? Steg 2. Hva er årsakene til manglende likestilling? Steg 3. Iverksett tiltak. Steg 4. Se på effektene og evaluer arbeidet. Har tiltakene blitt gjennomført, og er det suksess? Hvorfor er det viktig å jobbe med ARP? ARP gir like muligheter i arbeidslivet og styrker virksomhetens omdømme. Godt likestillingsarbeid lønner seg. Bufdir hjelper deg. På bufdir.no/ARP får du hjelp til å oppfylle pliktene som gjelder for din virksomhet og bli en mer likestilt arbeidsplass. Hei, og velkommen. Jeg heter Vera Skjetne, og jeg er rådgiver på likestilling og ikke-diskriminering i Bufdir. Og vi i Bufdir, vi er fagdirektorat på likestillingsområdet, og vi har utarbeidet denne veilederen til myndighetene på arbeidsgiveres aktivitets- og redegjørelsesplikter. Og i dette arbeidet så har vi fått veldig god hjelp fra både arbeidsgiver- og arbeidstakerorganisasjonene. Vi har fått god hjelp også fra likestillingssenterne og likestillings- og diskrimineringsombudet. Og det jeg skal gjøre nå er å ta dere litt igjennom disse pliktene steg for steg, vise hvilke plikter som gjelder for din virksomhet, slik at du kan oppfylle loven, og også komme med noen råd og tips, slik at dere kan bli en mer likestilt virksomhet. Så først, hva er egentlig aktivitets- og redegjørelsespliktene? I Norge så har vi en lov som forbyr diskriminering og trakassering. Likevel så vet vi jo at dette er noe som forekommer. Og vi vet også at likestilling det krever mer enn fravær av diskriminering. Derfor er det sånn at i loven så har alle arbeidsgivere i Norge fått en plikt til å jobbe aktivt, målrettet og planmessig for å fremme likestilling og hindre diskriminering. For uten en innsats fra arbeidsgiverne så får vi aldri et likestilt arbeidsliv. Og hensikten med denne plikten er jo at arbeidsgivere skal jobbe forebyggende. Og man kan jo tenke på det litt som HMS-arbeidet. Her handler det om å komme i forkant og så hindre diskrimineringen og trakasseringen før det skjer. I tillegg så skal man jo avdekke skjevheter i det som kan virke som nøytrale prosesser, og sørge for at alle får like reelle muligheter. Og det er jo viktig av flere grunner. For det første så flytter det ansvaret fra den som har blitt diskriminert eller utsatt for trakassering, til den som har makten til å endre på det. Og det er jo arbeidsgiver, og ofte i samarbeid med ansattes representanter. I tillegg så er det viktig, fordi jobber man godt og forebyggende, så kan man også hindre diskriminering og trakassering i fremtiden, og da blir det mindre konflikt på arbeidsplassen. Og det tjener jo både arbeidsgivere og arbeidstakere. Men så vet vi også at akkurat som likestilling ikke kommer av seg selv, så kommer heller ikke likestillingsarbeidet på arbeidsplassen av seg selv. Og derfor så er det også i loven en redegjørelses- og en dokumentasjonsplikt for å sikre at arbeidsgiverne faktisk gjør det arbeidet som de er pålagt. Og så er det sånn i loven at ulike arbeidsgivere de har litt ulike plikter. Og det handler om at man kanskje har litt ulike forutsetninger for å jobbe veldig sånn omfattende med likestilling på arbeidsplassen sin. Fordi i mindre private virksomheter så har man en litt sånn enkel aktivitetsplikt og en dokumentasjonsplikt.
Og i offentlige virksomheter, som stat og kommune for eksempel, så og større private virksomheter, så har man en aktivitets- og redegjørelsesplikt som er konkretisert. Og det er de med over 50 ansatte. Og så er det en sånn mellomkategori her, og det er de med mellom 20 og 50 ansatte, de som er på midten. Og de følger noen ganger den enkle plikten, og noen ganger den litt mer kompliserte plikten. Og det som avgjør hvilke plikt de skal følge, det er rett og slett hva partene på arbeidsplassen krever. Så hvis arbeidsgiver ønsker det, eller et flertall av de ansatte eller tillitsvalgte, så skal også de med private med mellom 20 og 50 ansatte følge den konkretiserte plikten. Så hvem er det som skal være med på arbeidet? Det er jo arbeidsgiver som har det overordnet ansvaret for at likestillingsplikten overholdes. Og i aksjeselskaper og allmenn aksjeselskaper så skal også styre sørge for at likestillingspliktene overholdes. Men ofte så har jo ikke øverste leder eller styre tid til å følge opp det praktiske likestillingsarbeidet, så det blir gjerne delegert til HR eller personalavdeling. Men ledelsen og styret de skal orienteres som viktige strategiske beslutninger. I tillegg så er det sånn at hvis man skal gå fra store ord til konkret handling, så er det viktig at arbeidet forankres praktisk og strategisk på ulike nivå. Ansattes representanter skal også delta i arbeidet. For de som følger den konkretiserte aktivitetsplikten, den litt mer kompliserte plikten, jeg kommer mer tilbake til det, så er det et krav at de ansattes representanter skal delta i arbeidet, at det skal være et samarbeid med dem. Og hvis dere ikke har tillitsvalgte på arbeidsplassen, så skal de ansatte utnevne en eller flere representanter som skal delta i arbeidet. I tillegg så er det jo andre dere kan involvere i arbeidet, som har mye nyttig kompetanse. Det kan for eksempel være verneombud, arbeidsmiljøvalg, eller de ansatte gjennom fagmøter, allmøter eller avdelingsmøter. Og så er det sånn at loven den sier ikke noe konkret om hvordan dere skal organisere arbeidet. Den sier bare hvem som skal delta. Så en måte å gjøre det på er å legge det opp i de eksisterende arenaene dere har for drøftinger mellom arbeidsgiver og tillitsvalgte. En annen måte å gjøre det på er å opprette en egen gruppe som jobber med likestillingsarbeidet. Dere kan også dele det opp, sånn at dere jobber med noen temaer i en egen likestillingsgruppe og andre temaer i eksisterende arena for drøfting. Og hva er det egentlig alle arbeidsgivere har plikt til å gjøre? Jo, for det første så skal alle arbeidsgivere jobbe med likestilling og diskriminering knyttet til de ulike grunnlagene som er listet opp her. Det er kjønn, permisjon ved fødsel eller adopsjon, omsorgsoppgaver, seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk, eller skeive, som vi ofte kaller en samlet betegnelse. Så er det graviditet, funksjonsnedsettelse, livssyn, etnisitet og religion. I tillegg så skal man jobbe med kombinasjoner av de grunnlagene. Og som dere ser her, så er jo noen av disse faktorene, eller forholdene, eller grunnlagene, kaller vi det. De er på en måte, det er kanskje noe man er medfødt, eller som man kan kalle kjennetegn ved en person, som for eksempel å være født med et kjønn, eller en etnisitet, eller en funksjonsnedsettelse. Og så er det noen av disse grunnlagene som handler mer om ulike perioder i livet, eller livssituasjoner. Det kan være graviditet, permisjon ved fødsel eller adopsjon og omsorgsoppgaver som man kan ha i ulike faser av livet. Og så er det også noen av disse forholdene som man kan utvikle seg. For eksempel har jeg fått nedsatt syn etter ett år med hjemmekontor under korona. Og vi vet jo også det at det er mange arbeidstakere som har gått et langt yrkesliv med mange tunge løft, som har behov for tilrettelegging etter hvert. I tillegg så er det jo dette med disse kombinasjonene av grunnlagene, for det er viktig å huske på det at har du en kollega som
bruker hijab, så kan hun for eksempel oppleve ulike typer diskriminering fra det som jeg opplever som kvinne. Hun kan jo også oppleve diskriminering både på flere områder, hvis hun for eksempel har en funksjonsnedsettelse eller når hun er gravid, men også knyttet til det faktum at hun både er kvinne og bærer et plagg som viser at hun er muslim. Og så er det viktig å huske på også når man jobber med likestilling, at noen av disse tingene her er lett å telle, og det er lett å måle. Og så er det noen av disse tingene som er mer sensitive personopplysninger, som man ikke nødvendigvis har lyst til å fortelle om til arbeidsgiveren sin, til andre kunder eller til kollegaene sine. Og det er det også viktig at arbeidsgivere er bevisst på i dette arbeidet. Fordi likestilling, det handler om at alle skal få like reelle muligheter, at alle skal kjenne seg trygge på arbeidsplassen, og at man skal bli sett for den man er. Men det handler ikke om å gjøre minoritetsgrupper selvlysende. Og så er det neste som alle arbeidsgivere er forpliktet til å gjøre, og det er å jobbe aktivt, målrettet og planmessig for å fremme likestilling og hindre diskriminering. Og litt sånn enkelt forklart så kan man jo si at aktivt, det betyr at man må gjøre noe. Man må iverksette noen tiltak. Man må gjøre en aktivitet for å sikre mer likestilling og hindre diskriminering. Og så må man sette seg noen mål. Man må ha en visjon for hva man har lyst til å gjøre og hvordan man skal komme dit. I tillegg så må man ha en plan, og da er det også lurt å sette opp noen som har ansvar for den praktiske oppfølgingen. Og så er det sånn at alle arbeidsgivere skal jobbe med likestilling og diskriminering på minimum områdene rekruttering, lønns- og arbeidsvilkår, forfremmelse og utviklingsmuligheter, tilrettelegging og mulighet for å kombinere arbeid og familieliv. I tillegg så skal man jobbe for å hindre trakassering, seksuell trakassering og kjønnsbasert vold. Og når vi snakker om likestilling i arbeidslivet, så bruker vi ofte bilder fra et hus. Vi snakker om å knuse glasstak, vi snakker om at terskelen skal senkes, eller at man skal åpne dører og komme inn i lukkede rom. Og aktivitets- og redegjørelsesplikten, den gir oss jo et ansvar og en plikt til å jobbe med alle delene av det huset som er arbeidsplassen. For vi skal ikke bare sørge for at det ikke diskrimineres ved døra, men at alle har mulighet til å komme inn i de ulike rommene, opp de ulike trappene i de ulike etasjene i arbeidslivet. Så nå har vi snakket om det som alle arbeidsgivere har plikt til å gjøre. Og nå skal vi gå inn på det som gjelder særlig for de større private virksomhetene og de offentlige virksomhetene. Og som jeg sa i stad, så gjelder denne plikten også for arbeidsgivere med flere enn 20 ansatte, hvis en av partene på arbeidsplassen krever det. Og disse arbeidsgiverne, de skal følge en lovbestemt arbeidsmetode i likestillingsarbeidet. Og det betyr at de skal jobbe med alle de grunnlagene som vi snakket om i stad. Men de skal også jobbe med de ulike områdene de jobber med, som vi snakket om i stad, og de skal jobbe med det gjennom denne arbeidsmetoden. Så det betyr at de skal jobbe med kjønn, etnisitet, funksjonsnedsettelse og så videre, og de skal jobbe med rekruttering, lønn og trakassering. Og innbakt i denne arbeidsmetoden så er det også et krav om at arbeidsgiverne minimum annet hvert år, i samarbeid med ansattes representanter, skal kartlegge lønn og ufrivillig deltid. Og dette arbeidet, det skal etter loven skje i samarbeid med de ansattes representanter. Altså alt arbeidet i arbeidsmetoden. Og det jeg skal gjøre nå, er at jeg skal gå gjennom de ulike stegene i arbeidsmetoden. Og jeg kommer til å ha mest fokus på steg 1, på undersøkelsen og kartleggingen, for vi ser at det er der flest arbeidsgivere og tillitsvalgte trenger veiledning til hva de skal gjøre. Så trinn 1, kartlegge og undersøke. Det er egentlig 4 ulike forhold dere skal se på.
For det første så skal dere gjøre en undersøkelse av risiko for diskriminering og hindre for likestilling hvert år. Dere skal kartlegge kjønnsbalanse og kjønnsforskjeller i deltid, midlertidighet og foreldrepermisjon, og lønnsforskjeller og kjønnsfordeling på ulike nivåer og grupper. Dere skal også kartlegge ufrivillig deltid. Og lønn og ufrivillig deltid, det trenger dere bare å gjøre annet hvert år. Og som dere kanskje ser av den illustrasjonen, så er det sånn at det første punktet, den første undersøkelsen, den handler om alle de ulike grunnlagene og forholdene dere skal jobbe med i aktivitets- og redegjørelsesplikten. Mens de tre andre, de handler mer om forskjeller mellom kvinner og menn. Ja, så da starter vi på den første, og det er å undersøke risiko for diskriminering og hindre for likestilling. Og hvordan skal dere gjøre denne undersøkelsen? Det er jo det mange arbeidsgiver og tillitsvakte spør seg om. Her skal dere, som nevnt, jobbe med alle de ulike områdene og grunnlagene som er nevnt i loven. Og tillitsvakte og arbeidsgivere, de bør sette seg sammen og gå gjennom de områdene dere skal jobbe med. Og da bør dere se på både fysiske forhold, rutiner, avtaler og praksis og ubevisste fordommer og holdninger. Det kan for eksempel handle om at arbeidsplassen har utdaterte eller mangelfulle rutiner og krav til for eksempel rekruttering og hvem som får videreutdanning, og at dette gjør at arbeidsgiver kanskje ubevisst velger de som ligner på seg selv. Det kan også handle om den fysiske utformingen av arbeidsplassen, som garderober eller trapper, eller at datasystemer og maskiner eller arbeidsklær ikke er tilpasset et mangfold av ansatte når det kommer til for eksempel graviditet, kvinner og menn, eller ansatte med ulike funksjonsnedsettelser. Det kan også handle om nedlatende kommentarer om homofile og transpersoner i lunsjen på jobben. Det kan handle om at arbeidshverdagen og arbeidstiden ikke er lagt opp til at kvinner og menn kan hente i barnehagen, eller at vakttider og turnusordninger gjør det vanskeligere å kombinere fulltidsarbeid med familieliv. Eller så kan det handle om at kvinnelige ansatte for eksempel kan oppleve trakassering og seksuell trakassering på jobb når de jobber alene med brukere. Eller det kan handle om at mannlige ansatte med innvandrerbakgrunn kanskje opplever mye rasisme i helgene, når kunder har vært ute og drukket alkohol. Så risikoer og hindre, det kan finnes på alle de ulike grunnlagene, og på alle de ulike områdene. Og mange arbeidsgivere er jo vant til å jobbe med likestilling mellom kvinner og menn, og tenker automatisk at når vi skal jobbe med flere forhold, så må vi også kartlegge hvor mange homofile eller hvor mange innvandrere det finnes på arbeidsplassen. Men her må vi huske på at en del av de områdene dere skal jobbe med, det er jo også sensitive opplysninger som ikke alle ønsker å opplyse om til arbeidsgiver. Samtidig så er det jo ikke alltid vi trenger å telle for å se eller forstå hvor mangfoldig arbeidsplassen er. Og jeg har tatt med dette bildet fra Flyr, flyselskapet, fordi det viste ganske godt, eller reaksjonen på bildet i ettertid, viste veldig godt at en arbeidsgiver i 2021 kan ikke ha en ledelse som ligner på en dressmann-reklame. Da blir det bråk. Samtidig så må vi også være bevisst på at som arbeidsgiver og kollegaer så er det ikke alltid alt vi vet om disse mennene selv om vi jobber med dem. Det kan jo være at noen av de har en usynlig funksjonsnedsettelse, eller er partner med en transkvinne, eller tilhører en nasjonal minoritet. På bufdir.no/arp så finner dere hjelpespørsmål, refleksjonsoppgaver og sjekklister som dere kan bruke på de ulike områdene. Så her kan dere klikke dere litt frem. Så som en liten oppsummering, dere skal undersøke alle de ulike områdene som er nevnt i loven. Fokusere på alle de ulike grunnlagene uten å kartlegge sensitive personopplysninger. Og dere skal samarbeide med ansattes representanter. Men dere bestemmer selv hvor omfattende undersøkelsen skal være, om dere skal gjøre det gjennom ett eller flere møter, eller gjøre store undersøkelser blant de ansatte. Og dere trenger heller ikke å gjøre alt på en gang. Dere vet også best hva som utgjør risikoer og hindre hos dere.
Og nå har jeg snakket om det som omhandler likestilling og diskriminering på alle de ulike grunnlagene. Og nå skal jeg gå videre til det som handler om likestilling mellom kvinner og menn. Fordi hvert år så skal arbeidsgiver også kartlegge noen ulike temaer. De skal kartlegge kjønnsbalanse og kjønnsforskjeller i deltid, midlertidighet og foreldrepermisjon. Og disse tallene de finner dere veldig lett tilgjengelig ofte i lønns- og HR-systemer. Det er ganske greit å hente ut, men vi anbefaler dere å ta utgangspunkt i et årsgjennomsnitt for å sørge for at dere får de riktige tallene. Og så kommer det som arbeidsgivere nå kanskje klør seg litt ekstra i hodet for. Fordi annet hvert år, og senest for årsrapporten som kommer nå til våren, så skal alle arbeidsgivere som er omfattet av denne plikten, de skal kartlegge lønnsforskjeller på ulike nivåer i virksomheten. Og det som er viktig å få med seg aller først, er at når man snakker om lønn her, så er det ikke bare snakk om grunnlønn eller avtalt lønn og fastlønn, som vi vanligvis snakker om. Men dere skal også kartlegge uregelmessige tillegg, bonus, overtid og skattepliktige naturalytelser. I tillegg så skal jo den fordelingen av lønnsforskjellene, den skal være på ulike nivåer av arbeidstakere som gjør likt arbeid og arbeid av likverdi. Og jeg skal snakke mer om de nivåene etterpå. Så vi anbefaler dere å ta utgangspunkt i årsgjennomsnittet for å få et riktig bilde av tallene. Og for deltidsansatte så skal lønnen omregnes til heltidsekvivalenter. Og alle ansatte skal omfattes av denne kartleggingen. Det gjelder også ansatte som er timesbetalte. Men har dere noen som utfører arbeid for dere som lønnes fra en annen arbeidsgiver, så trenger de ikke å omfattes av den kartleggingen. Så hvordan skal dere sette sammen de ulike stillingsnivåene? I loven så står det at dere skal gjøre en vurdering av både hvem som gjør likt arbeid og arbeid av likverdi. Og for å se hvem som gjør likt arbeid, så kan det være lurt å ta utgangspunkt i de stillingskodene og beskrivelsene som er innarbeidet i avtaleverket, eller som dere bruker allerede på arbeidsplassen. Og da kan dere begynne å gruppere de som gjør likt arbeid, eller nesten likt arbeid. For eksempel de med lik stillingskode i samme avdeling, eller to avdelingsledere i ulike butikker. Så skal dere vurdere arbeid av likverdi, og da skal dere vurdere både kompetansen som er nødvendig for å utføre arbeid i de ulike stillingene. Det kan både være formell kompetanse som utdanningskrav, utdanningslengde, men også erfaring som man skal ha opparbeidet seg for å kunne ha det arbeidet. I tillegg så skal dere vurdere ansvar som ligger til stillingen, for eksempel ansvar for store økonomiske ressurser eller for menneskeliv. Og dere skal også vurdere arbeidsforhold og anstrengelse. Det kan for eksempel være nattskift, skittende arbeidsforhold eller andre forhold. Og dere bestemmer selv om det også er andre relevante faktorer som bør med i en sånn vurdering, men disse tre må dere i hvert fall gjøre. Og det vi anbefaler dere er jo å sette dere ned med de stillingskodene dere allerede bruker, og gi de en score basert på de ulike kriteriene. Og her har jeg laget et fiktivt eksempel på hvordan det kan se ut. I noen grupper så får de lik score på alle de ulike faktorene, mens i noen grupper så er kanskje totalsummen relativt lik, men de har ulik verdi på de ulike faktorene. Og her er det ikke noen fasit. Der man kan trekke ut lønnstallene fra HR og lønnssystemene, så er dette et arbeid som må gjøres i samarbeid med de tillitsvalgte. Og det kan kanskje virke litt omfattende det første året, men har dere gjort et godt arbeid det første året, så har dere mye å bygge videre på neste år. Og på bufdir.no så har vi også et sånt kartleggingsverktøy i Excel som dere kan bruke til å legge inn de ulike stillingene dere bruker, og score dem og se hvilke som kommer i lik stillingsgruppe.
Og vi har også et skjema der dere kan legge inn de ulike lønnsartene som skal være med. Så oppsummert, som en del av lønnskartleggingen så skal dere lage stillingsnivåer og grupper av ansatte som gjør likt arbeid og arbeid av likverdi, og dere skal kartlegge kjønnsfordeling og lønnsforskjeller på ulike nivåer. I tillegg så skal de ansatte få mulighet til å sammenligne sin lønn med snittet på sitt nivå. Det kan for eksempel gjøres ved at dere sender ut oversikten til de ansatte, eller at dere informerer de ansatte om at nå er lønnskartleggingen gjennomført, og de som ønsker innsyn kan få det nå. Dere velger selv hvor mange stillingsnivåer eller grupper dere skal ha, og dere kan også velge å oppgi de ulike lønnsartene samlet eller hver for seg. Og selv om jeg i dag ikke skal snakke om redegjørelsen, så er det nok mange som har fått med seg at disse tallene, de skal dere også publisere i årsrapporten. Og til dere kan jeg betrygge dere med å si at dere trenger ikke å oppgi lønnsforskjellene i kroner i årsrapporten. Dere kan velge å gjøre det bare i prosent. Og nå har vi kommet til det andre temaet som mange arbeidsgivere kanskje synes er litt krevende. Og det er å kartlegge ufrivillig deltid, for det skal også gjøres annet hvert år. Og i loven så står det at ufrivillig deltid er når den deltidsansatte ønsker og er tilgjengelig for å jobbe mer. En deltidsansatt kan være tilgjengelig for mer arbeid gjennom tilrettelegging eller alternativ arbeidstid, kontorløsning eller oppgaver. Så dere skal kartlegge omfanget av ufrivillig deltid blant kvinner og menn, og dere kan gjøre det for eksempel i medarbeidersamtaler eller undersøkelser. Og vi har utarbeidet noen sånne standardspørsmål som dere kan bruke som inspirasjon når dere skal gjøre det. Så er det viktig å huske på at det ofte kan være litt sånn glidende overganger mellom frivillig og ufrivillig deltid. For noen så er det helt frivillig å jobbe deltid, for de ønsker kanskje å dyrke andre fritidsinteresser, eller helsesituasjonen gjør at de ikke ønsker å jobbe fulltid. Men så kan det være noen litt mer sånn gråsoner, som fortsatt er ufrivillig deltid, og det er når noen ønsker å jobbe deltid, men kanskje ikke orker å reise så mye, eller gjerne skulle jobbet i en større stillingsprosent hvis arbeidsplassen var bedre tilrettelagt. Så er det jo noen som også velger å jobbe redusert en periode for å ha mer tid med barna. Og det kan jo være helt frivillig, samtidig som man kanskje også kunne ha tilrettelagt bedre for å jobbe fulltid og hente barn i barnehagen, for eksempel. Og så er det noen veldig tydelige eksempler på ufrivillig deltid, med de som ikke får tilbud om større stilling, og som ønsker å ta alt arbeid for å få en større stilling. Så det er viktig å ikke bare analysere status, men også årsakene til de forskjellene og risikoene. Og det er det neste trinn i arbeidsprosessen. Og dere vil jo ofte gå litt i hverandre, fordi dere vil ofte få en indikasjon på årsaker når dere kartlegger og undersøker. Men noen vanlige årsaker som vi ofte ser er at det er lite kjente eller mangelfulle rutiner, krav eller retningslinjer. Det kan handle om fysiske hindre på arbeidsplassen, som terskler eller lite tilrettelagt IKT. Det kan handle om kultur og holdninger blant ledere og ansatte, eller om manglende oppmerksomhet på likestilling og diskriminering. Så er det viktig å huske på at ikke alle forskjeller er diskriminering. For eksempel kan det være sånn at selv om Randi og Reman tjener ulikt og har en helt lik stilling, så kan det jo være sånn at Reman får stadig nye jobbtilbud fra konkurrenten, og det gjør at arbeidsgiveren gir han høyere lønn for å holde på han. Men den vurderingen, den kan jo også ha diskriminerende effekter hvis det viser seg sånn at de fleste mennene på arbeidsplassen tjener mer enn kvinnene. Et eksempel er jo overtidsbetaling, hvor mange ser at mennene tar ut mer overtid enn kvinnene som velger å ta det ut som avspasering. Og det er jo ikke nødvendigvis diskriminering, men det kan gi et hint om at kanskje ikke mennene har de samme mulighetene til å si nei, nå er arbeidsdagen over, og nå ønsker jeg å dra hjem til familien min. Så er det trinn C, og det er å iverksette tiltak. Og jeg glemte å si det på den første med å undersøke risikoer og hindre, men jeg lovte kommunikasjonsavdelingen i Flyr
at jeg skulle si at de hadde startet rekrutteringen av flere kvinner før det pressebildet ble tatt, som skapte så mye oppmerksomhet i media. Fordi loven stiller ikke krav til hvilke eller hvor mange tiltak dere skal iverksette, men de bør henge sammen med de utfordringene dere har identifisert tidligere. Så har dere avdekket konkrete tilfeller av diskriminering, så må dere iverksette umiddelbare tiltak. Og så skal dere prioritere tiltak i samarbeid med ansattes representanter. Og dere trenger jo ikke å gjøre alt på en gang, men vi anbefaler dere å starte med de største utfordringene og ta ett steg av gangen. For det er jo her det egentlig gjelder. Det får ikke likestilling av en god analyse, man må også gjøre tiltak. Og på bufdir.no så har vi listet opp både forskningsbaserte og erfaringsbaserte råd og tiltak for å bli en mer likestilt arbeidsplass. Så har vi også laget en huskeliste for gode tiltak. Tiltakene de bør være så konkrete at dere kan måle om det har blitt gjennomført eller ikke. Ikke bare skrive at dere skal øke kompetansen, men hvordan og hvem som skal øke kompetansen. Lag en plan for når de ulike tiltakene skal startes opp og fullføres, og bestem hvem som skal følge opp det praktiske rundt tiltaket. Så er det lurt å sette mål og forankre målene praktisk og strategisk på hvert ledelsesnivå, slik at dere sikrer at det ikke bare blir med fine ord. Det siste trinnet i prosessen det er å vurdere og evaluere resultater. Her må dere både se på de tiltakene dere har iverksatt, om de fungerte, om dere trenger nye tiltak, og også hvordan prosessen har fungert. Og denne undersøkelsen den skal jo også legge grunnlaget for det arbeidet dere skal gjøre neste år med å vurdere og evaluere resultater. For dere skal gjennomføre den arbeidsmodellen som ligger i loven i løpet av året. Og nå er det nok mange som tenkte at dette her var litt overveldende, blir litt stresset og lurer på om de rekker alt til årsrapporten. Og til dere så vil jeg anbefale dere å sette dere ned sammen med de tillitsvalgte eller andre ansatte representanter hvis dere ikke har det, og se på de ulike temaene og oppgavene dere skal jobbe med. Kanskje har dere et visst oversikt over hvor de store utfordringene er. Og kanskje er det like greit at dere lager en plan for hvordan dere skal legge opp arbeidet nå, og bruker årsrapporten til å skrive og vise hva dere har tenkt til å gjøre videre. På bufdir.no/arp så finner dere eksempler, verktøy og maler som hjelper dere å oppfylle pliktene. I tillegg så finner dere råd og tips for å bli en mer likestilt arbeidsplass.